Det er jo det som er fantastisk med Helgedal. Naturen selv. Vårt selskap har fantastisk utgangspunkt for å drive med kraftproduksjon. Produksjon fra verdens vakreste kyst. I all beskjedenhet, ikke sant? Så det ligger til rette for det. De første kraftverkene ble etablert på Helgeland tett etter århundreskiftet. I overgangen ifra det var helt mørkt til det ble litt lys. Så for 100 år siden så var det for å få lys i gatene, og for 50 år siden så var det for å skaffe arbeidsplasser. Og nå er det en ny mulighet knyttet til det grønne skiftet. Fornybar energi er en veldig etterspurt vare. Og der har Helgeland veldig mye å tilby. Det å jobbe i Helgeland Kraft gjør jo at man er stolt. Når vi bygger ut, så skal det være vakkert å se på. Vi legger til rette for friluftsliv. Det skal bygges ut på en miljøvennlig måte. Det ligger et stort ansvar i å bruke naturen. Vi lever jo av naturen på Helgeland. Så når vi får anledning til å bygge ut mer vannkraft, så er det jo sånn at vi har lyst til å gjøre det så skånsomt som mulig. Vi liker å si at vi har bygd attraksjoner. Verdens vakreste kraftverk. Og det er kjempekult. Man blir litt sånn. Det er vanskelig å jobbe godt for noe man ikke har ordentlig tro på. Vi har veldig tro på at dette er riktig. Riktig for Helgeland, og ikke minst at det er viktig i et større bilde også.